helt konge. Der var jeg kjøre på. Nei, bare kjøre. Ja, jeg må jo brått det. Ai, ai, ai. Hei, hva for nå? Hei, vloggen! Hei, vloggen! Da har vi kommet så ut til Balestrand. Balestrand. Riktig, riktig. Det like utenfor Sogndal. Vi var så heldige at vi Erlend kjente faktisk noen som han studerer med i USA. Og da fikk vi lov å komme hjem, og vi trodde at ja, vi får lov å campe utenfor huset deres, men de tok oss inn, og De ga oss rett og slett et hus. De ga oss et hus. Det var liksom... Det var ikke det at den bodde her, men den fikk vi for oss selv. Ja, ja. Sånn, så nå tenkte jeg å fly dronen litt, og så får vi se hvordan området ser ut. Living in high speed. Love is so insane like that. Want your lips on me. Will you say I can sleep? Will you say? From the cab up the stairs, put the keys in the lock. Then we fall through your door. Leave the clothes on the floor. Tonight it's me and you. Neste stop, Luen. Nest siste dag av roadtrip i Norge. Vi starter dagen ingen andre steder enn her. Her er det f***a bratt, skal jeg si det. Ja. Her vingler jeg 3000 meter over bakken. 3000 meter over bakken. Så du ikke helt komfortabel? Ja, jeg ikke. Nei. Men det var ikke jeg heller, det skal jeg innrømme. Men planen i dag, det at vi skal utforske Loen. Vi har vært på... en bre her oppe, som du så. Den var ganske kul. Så bærer jeg videre rundt Lovatten. Er du fornøyd med bildet? Der er jeg fornøyd. Nå jobber vi oss oppover og får alle vinkler. Ok. Ja, da gønner vi på. Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about our curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Both speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. Hei, hei, vloggen! Tjena! Da pleier brått en liten kajaktør! Ja, det er bare det. Det er gøy! Slur ikke feil i det der her. Nei, det gjør ikke det. Oi, oi, oi. Thank you.
glipp av. Ja. Kom igjen, kom igjen. Litt hjelp, ja. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Det var et heftig spot. Ja, fint er det. Noen som lurer hvordan bildene ble fra det spotet der, så er det bare sjekket Instagram. Nei. Ja, et eller annet sted. Nei. Ja, det er kanskje et av de sjukere spotene vi har skidet på. Det vil jeg si. Det vil jeg si. Så, det er nice. Meget bra. Meget bra. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Ok gutter, ferdig på tur, på vei hjem. På vei hjem, ja. På vei hjem. Hva tenker vi er høydepunktet, Sondre? Vil du si et høydepunkt? Nei, jeg synes Loen. Loen? Det var fint. Loen er absolutt fint å se og besøke, det er ganske sjukt. Ut med kano. Ut med kano. 80 spenn for en liten kano, det er verdt turen ut på vannet der. Erlend, hva er høydepunktet? I kanoturen, han sa bare vannet, jeg sa kanon. Så du er på kanoturen? Ja, den isbrenn der var veldig kul å se. Ja. Mitt høydepunkt var når vi fikk lov å komme hjem til disse folka dine i Balestrand. Det satte jeg stor pris på, det var kjempefølgelig sted, og det er absolutt også et sted å dra besøker. Burde du gjerne hatt et par ekstra dager der, egentlig? Der burde du hatt et par ekstra dager, for der var det kjempefint. Så med det avslutter vi den turen her. Roadtrip Norge. Peace out.